ansiktet som sitter så jævla dypt, vet du. Kan du bare gi meg tesen? Jeg sitter botte fast. Jeg heter Kim Roger, og driver, eller driver ikke, men jeg har i hvert fall en garasje her hos stefaren min, for jeg pleier å skru litt på bil her. Jeg og Kim Roger var på roadshow i 2007, og der jeg fikk den jakka her. Og da kjørte vi da, så la vi breialt på siden der, og så holdt vi på å kjøre på en hjort. Og så sa jeg til Kim Roger sånn, tenk om du kunne drifte. Da hadde vi kunne kalt deg Kim Roger Drifteren. Det er sånn han fikk navnet sitt da. Helsikken, da. Du skulle jo fikse simringen på. Er det båndpanna som ligger løst nå? Nei, du tok jo ikke på klimpen. Helsikke, det er klimpen. Det er gatebilstemmende nå om ikke så lenge, og det er et helsikke hvis ikke får få bilen til å starte. Så har jeg problemet nå, det er at ingen av oss har fullført videregående. Det er jo et lite ulempe da, så jeg har ikke noen fagbrev på noe som helst med verste, men altså har du skrudd, er du oppvokst i en garasje, så tror jeg ikke det skal være noe problem. Det er jo bare å skru på skru her. Skal du fyre røyken, eller? Nei, jeg driver og slutter her. Jeg driver og slutter her, ikke? Men jeg driver her og slutter her. Altså, når du skal ut og råne, så er det forferdelig viktig at du har en del ting. Du må ha fedondeppa, tuftebarten skal være rett nedpå, det skal være klarglasslykt der. Kappe det som kappes kan, ta alle fjøra på bilen, så du senker den så lavt som mulig. Et helvete på fartstump her, for da går det rett opp i båndpanna og hjulbuene på. Og så er det viktig at motoren trenger å være så veldig bra, vi bare sier at motoren er bra. Og det er litt artig faktisk på verste da, her så har vi bildet Tove Laila, det er stesøsteren til Kevin. Henner fikk lov til å ha bildet av hvis vi ikke... Du kan jo spørre Kai da. Når det er nysnø, så er jeg ute og sladder. Husker du Peder i fjor? Fy faen, det er bra at Kai har traktorlappen, for han drar opp alle bilene som drar ut. Det er fordel altså. Robert André tror jeg, som taka, han har jo lam i beina. Han taket skikkelig, og det gikk ordentlig på trynet, men han var født lam da, så han fikk bare kutt i panna inn, så da ble han ikke skadet, sånn. Fy flate, da drar vi på rånetreff. Prekes!